igjennom her. Si Jonsen. Gjør det, og det hun klarer å holde unna. Helena Riise Jonsen klarer det. Gratulerer med seieren, jenta fra Asker. I dag brakk staven klart finalen og vant. Der. Og Margrethe Andreasen henger også på. Det disse tre som nå har fått den lite luken. Kommer hun opp på siden da? Det så jevnt, men rutinerte. Anne tar det. Ja, kjører på hardt nå. Tyre Lunde sveng ut med noen få meter igjen. Hun tar dette her. Ny leder altså i Sjur Kvistemann som ble på 80 igjen for litt under et år siden. Så det Kviste leder i mål, og nå en Kviste til på gang her. Takk til Fossesson da, som bidro til at hun holder. Ja, så det sitter med en følelse at vi kommer til å få se en enda bedre. Ja, nå premieren unnagjort, så da går det bare en vei. Kapsen bakfra må jeg bare starte med det her. Emil Håkon blir andre års senior fra Asker Skiklubb. Kommer til å bli topp 4 er ganske sikkert. Forbi Teibøla kan bli pallplass på Thomas Helland Larsen. Taugbjørn på fjerde, Helland Larsen på tredje. Smetter han forbi Frans Marsho også her. Ja, dårlig utgang Marsho. Jeg tror Helland Larsen skal ha sjansen. Kommer til å ta dette som han vil. Løpere fra rekrutlaget som banker inn nærmest eliten her, det faktisk Thomas Helland Larsen da, utenfor landslagssystemet og en del av team Nordkonsult som gjør det.